De sprekaste jentene mellom Bomstadbrua og Hvittingfoss, de kom fra Svarstad akkurat da, gjør ikke det? Jo, vi sier det. Da får vi som har kostet fett. Fortell om første etappa di. Det ble veldig trekspill-effekt der, så jeg sto stille i noen av bakkene i sånn flere sekunder. Men vi hadde veldig dårlig startposisjon, vi startet som nummer 80. Men jeg kom meg forbi tre, så jeg var fornøyd med det. Ble sliten, og det var gøy å gå. Så kommer det en heksegryta i veksling på andre, mellom første og andre. Hva skjer der, og hva skjer videre ut i løpet av det? Nei, jeg går egentlig mye alene og prøver å ta inn de foran, så jeg får tatt igjen noen. Men der, jeg slipper den trekspilleffekten, sånn som Anne fikk på første etappe. Så det går egentlig veldig bra, ja. Ja. Var det noe spesielt du opplevde i løpet? Det var veldig løst. I bakkene så var det som å... Nei, det var helt forferdelig å gå der. Du var helt umulig. Du sto rett og slett helt fast. Men Svarstad sitt avlag, de kom i mål, og det ble jo en hederlig plassering. Fortell om tre etappa di. Det var egentlig bare å gå. Og jeg merket at de første bakkene var det fryktelig løst. Så jeg var litt sånn, oi, hvordan går det her? Er det sånn hele veien? Og så kom man litt opp i bakka, og når man kom over kurene på flatene, så var det egentlig ganske hardt. Hardere enn jeg trodde. Og utenom det, så var det egentlig ganske greit, utenom svinga. De var fryktelig isete. Så det var liksom bare å holde seg på beina, prøve å spise inn sekunder da man kunne, og gå opp til, ja, ta igjen en rygg, før å ta neste, og bare gå på. Det har vært så til og fra med snø i hele vinter, men dere har hatt løyper i Børja hele vinter? Mm. Ja, så å si. Vi er veldig, veldig heldige. Vi har vært veldig heldige, ja. Vi er veldig heldige som har Arne Lindsverk og de som driver oppi der, som faktisk gidder og prøver å lage så bra som mulig løyper for oss. Så det er veldig takknemlig. De liker å høre, Janke. Hva var det du sa for noe? Tusen takk, Arne. Ja, det setter vi pris på.